Skal jeg vise dere den nye serie 2 av 1695 Marlin. Klar til levering. Virkelig rå liten sportsfiskebåt. Her er rigget med alt som er av utstyr. Det er mange fine timer på sjøen her. Den er spandert på seg flåte til båten. Normalt så er her sitteplass foran. Den nye dekoren på Chanot. Nye svarte rails på taket med mulighet til å transportere kajak eller lignende. Jeg har montert en Profisher tegnehaler, 12 volt. God passasje mellom rekka og huset med egen dør til fører. Båten utstyrt med autopilot. En 12-toms kartmaskine fra Garmin. Trøster fra Sleipner. Automatiske trimflaps. Fusion radio, Eber spesial varmeapparat og trådløs dødmannsknapp. Det er plassert VHF under taket. Toalett. Kjøleskap. Et lite klappbord for å sløye fisk eller som er fellbart, så du legger inn til siden. Skylletank og stungholdere. Rom for fiskestengere. Og så det er innfelt kontakt for sjøvannspyling. Og så er det en stangrekk på taket med for 7 havfiskestengere. Så er det en radar fra Garmin. Trådløs betjening av autopilot. Kjenning av trøster, og så er landstrømtilkobling da under. Motoren er utstyrt med en solid Yamaha på ekken, 150 hk.